etter å komme ned. Hoppe på litt sol. Hoppe på tanning. At man får litt sola seg litt. Påskestemning. Afterski-musikk. Og snø utover uka. Det er den store planen. Lære masse. Kos meg. Ha det gøy. Stå på ski. Fine forhold og god stemning. Det er jo skikjøring, og ikke minst ja, treffe nye folk. Ha det moro. Sol. Lite sosialpsykologi er en forventning. Ja, viktig moment. Lite skole. Mye ferie. Townhof er et ganske koselig, sentralt sted. Det er veldig god mat der, egentlig. Og det er veldig mye muligheter. Det er fine oppholdsrom og soverom. Og alt er egentlig veldig god klasse. Ja, selv så er jeg med og arrangerer møtene, så jeg trives jo kjempegodt med det. Det er ofte bra taler og god lovsang. Og Gud er til stede. Så mennesker får møte Jesus. Det er det beste med de møtene. Det er alltid fantastisk å være på kriktur. Det er god stemning, masse folk. God skikjøring og Jesus med på laget. Så jeg koser meg veldig når jeg er på tur med Krik. Jeg er kjempeglad for å være med på denne Krik-turen. Det er kjempestort for meg egentlig. Jeg gleder meg til det mange, mange måneder. Skogsløypene. Ja, kjøre med pudder til godt opp på låret. Fint, bratt, trygt. Kjører med mye bra folk som lærer bort tips og triks. Kjempekult. I dag er vi på Dagstein. Det startet på 3000 meter, tror jeg, så skal vi kjøre ned til ca. 700 meter. Arme oss en kongeguide, masse pudder og nytter bra. Skikkelig gøy. My name is Haley. I'm a local. I'm from Austria. And I had the privilege today to take the Greek people on this really nice tour. We had perfect conditions. It is a very special tour. We had a 20 centimeters of powder. And also what I like to share is that we are in God's nature and that we are not just enjoying that, but that we also think about that this is creation and God made it.
Parkmulighetene er jo egentlig ganske store, så ofte når det er, hvis det ikke er spesielt med pudder, så drar vi en tur i parken. Det er tre forskjellige som jeg har vært borte her nede, og det er to som er ganske store og gode. Og variert muligheter både med små hopp og store hopp og rails. Fine linjer. Magnus Magnusson.